at Jonas skal ta imot medlem nummer 1858. Hvordan er det å være tilbake? Det er fantastisk hyggelig å være her, og jeg opplever at det er en stor stemning på landsmøtet, og mange viktige saker, et godt politisk verksted. Og så er det litt rart å være her, fordi det er det første landsmøtet på over 30 år, hvor jeg er og ikke har noe ansvar, ingen oppgaver, bare er gjest. Jeg forbinder landsmøtet med noe veldig fint og fantastisk, men også noe veldig arbeidsomt og krevende og slitsomt. Men det er en tid for alt. Jeg har gjort det i mange ti år, og da er det også en tid for at andre gjør den jobben, og at jeg er gjest.